I called your name. There was no one there in the cold and snow. I saw your face and was lying up so. Hva sier du? Jeg er bra. Det er jævlig bra. Er vi i rute? Jeg tror mange er i rute, ja. Men lengst sesongen. Sikkert mange i Norge som er enda bedre i rute. Kom igjen nå! Løfte blikket! Kom igjen!